Jeg snakkar om vermer to en kyrkjebank eller er du frelstur? Sart du? Typiskt, og tar folk ikke kunne si at det er frelst. Hvis du spyrs deg, så sier deg, jeg vet ikke hvordan god krever. Jeg vet ikke om jeg har gjort nok. Jeg vet ikke om jeg har gaur nok. Jeg er ikke sikker på at mine synder er fyrirgjønner. Hatt er et avflest menneske. Men at det kan være en ærlig søkjande. Og det er det sikkert. Men at det avdugar til at alt kviler av tær. Jeg vet ikke om jeg har gjort nok. Jeg har synda mer enn jeg har gjort godt, sier det typisk. Hatt er ikke frelst menneske. Og frelst menneske sier, Jesus levde og syndafritt liv, og han offrar seg i mitt rom og sted. Han døy av krossen her som er 80 dødja. Han får nyer her som er 80 færre, som er hei færre hvis ikke hei tidsi mot i hånden. Men han røys opp atter. Og frelst menneske forstendet til at Jesus gjør det alt fyrir meg. Og jeg skal bare takke møte tøy. Sart og frelst menneske rosa seg av herran. Ikke av seg sjálvun. Det snakkar ikke om sånne gaugjerer. Nei, til Jesus, hva han har gjort. Det er måneren. Det fyrre er et religiøst, avfrelst kyrkjefolk. Det søttene er et frelst menneske. Som kan være kyrkjefolk, men tog verre aller helst ikke. Aller helst ikke. Hatt er stått om det. Sars du? Det at vera, når folk sier, er tryggvande, er lukka vel tryggvande som to, om man var øyelig tryggvande. Det er mest ikke at hun var frelst. Hon kunde säga sig vara tryggvande, hon tror att God var till. Hon tror att Jesus som kan ska be. Men henne är vän om evigt liv, henne är vän, henne är allit. Hvis det var att se själva, så var det inte frälst. Sägs du är frälst, du tar ju allit är bara av Jesus. 100%. Og hvordan to livet det er sekundært, det kommer i rett jo. Det er bare en avløying av hver andre bor ut der. Og hva du har forbindelse ved, hva tre du har plantet av roi. Du har plantet av inn i Jesus Krist. Ta beste frukter, rettvises frukter. Det gjørs du. Men det kviler ikke at hui. Det kviler av det som Jesus har gjort for det. At det er måneden av en fleste mennesker og en religiøse mennesker. Men det er alltid en vante man skal være verken for øysene som frelstur, til man kan bli religiøs og knapt gjerne. Til at man ikke har fokuseret og ikke lukket som minns av hva det høyla kviler av. Du blir frelster av noe og kommer du til himmels så fram du heldur ut, så vil det ta øysene av noe. Til Jesus jeg takka. Vi sier at det og i oppenberingen at de som kommet til himmels, den store kvite skæren, de prøyser lampen. Det stannar ikke rosa seg. De prøyser lampen. Det er for videre gjøre. Det er man nemlig, jeg skal si at det er som frelstur verige, og i til store kvite skæren. Kom vi. Det er bare å tenke mot Jesus. Det er bare å lytte av han. Altså, det er bare lytte av at det som han gjør det, han sier til fullt gjørst, ja, det er for meg. Slått brott, ferdott. Det er for meg. Og lett ångan si at det er noe annet. Ja, men det er så. Og det er bare at vi har haltet det her. Jeg så du i hånden. Men så er det også en daglig samfunn, daglig bibellesning og daglig bøn og alt det. Og at være hon og lojen, det som man kallar det til.
Men det ta dagliga kristenlivet. Amen.